Det var klart som en vinterdag i hennes sinn. En dag så stille og skyggeløs, som om det nettopp hadde falt nysnø. Harde lyder trengte gjennom. Smell av pustbekken som falt ned, og skrik. Det skremte henne. Akkurat som gråten fra sengen ved siden av, som skar seg inn i det hvite. Det var mange som gråt der hun var. For 4 år siden hadde hun mistet hukommelsen. Bare noen måneder senere forsvant ordene. Hun så og hørte, men hverken ting eller mennesker kunne navngis, og mistet dermed sin mening. Det var nå hun kom til det hvite landet, der tiden ikke fantes. Hun visste ikke hvor sengen hennes sto eller hvor gammel hun var. Men hun fant en ny måte å forholde seg på, og ba om barmhjertighet med ydmyke smil, som et barn. Og som et barn var hun vidåpen for følelser, for alt som vibrerer uten ord mellom mennesker. Hun var på det rene med at hun skulle dø. Det var en viten, ikke en tanke. Det var de pårørende som holdt henne fast. Mannen kom hver dag. Med ham ble det et møte i ordløsheten. Han var over 90, så han var nær grensen, han også. Men han ville ikke. Ikke dø, og ikke vite. Ettersom han alltid hadde hatt kontroll over sitt og hennes liv, førte han en hard kamp mot det uunngåelige. Han masserte ryggen hennes, bøyde og strakte knærne hennes og leste høyt av dagens avis for henne. Hun hadde ikke noe å stille opp med mot ham. De hadde hatt et langt og komplisert fellesskap. Vanskeligst var det når datteren kom, hun som bodde langt borte i en annen by. Den gamle kvinnen som ikke visste noe om tid eller avstand, var alltid urolig foran besøket. Det var som om hun allerede når hun ble vekket ved daggry, ante at bilen kjørte ned gjennom landet og ved rattet satt kvinnen som hadde urimelige forhåpninger.